Jeg erklærer herved de 17. olympiske vinterleker på Lillehammer for åpnet. Innbytt er i hvert fall Kjetil André, og han er klar og setter stavene inn.
Og han møtes av en jubel som bare Kollen-bruset kan måle seg med. Her nede i målområdet så kan det hele følges på en stor TV-skjerm. Og Kjetil André Aamodt er i gang ut Gaupereksla og skal inn i åresvingen. Det gjelder å få opp det fine skjær. I hvert fall ser vi at du satser. Å, nydelig! Fin spor altså. Flott åpning for Kjetil André. Han er sulten på medaljer i sånne sammenhenger, Kjetil. Og kjører på absolutt full risiko. Og det gikk et stort gisp gjennom publikumsmassen her nede. Jager fint nå. Har ikke den helt optimale aerodynamiske stillingen. Han er rask, tror jeg. Han kommer til passering, Kjetil André, på 38-78. Er 22 foran Mark Ciardelli, og er også foran Hannes Trinkel. Hopper kontrollert og fint, og så skal du rette deg inn ordentlig inn i Myrli Hansen her nå. Fin sving. Der, ja. Ja da! Glimmende hopp av Kjetil André. Og publikum er med. Dere skulle sett alle de flaggene som vaier i målområdet akkurat nå, når Kjetil André er på vei mot S-svingen. Og sterk nok til å dra seg i et perfekt spor, perfekt linje gjennom den. Skal vi se om det holder til neste passering, 1.16.12. Det er Mark Ciardellis tid. Jeg tror Kjetil er raskere. 1.15.85. Har økt på 500 deler. Holder forspranget, disse to gigantene. Det blir et race dem imellom. Hvis ikke østerrikerne har noe spesielt på laget, for dette er god kjøring. Glimrende av Kjetil André, som må ses her i målområdet. Er ute på løftet, et luftig sprang. Flott nedover mellomgjela her og inn til mål. Han blir medalje. Inn i målhengen med Kjetil André og mot 1.40 passeres. 1.42, 1.43, 44, 45, 79. Ja da! Tre tiendere foran Mark Ciardelli, og han leder. Vi var veldig impressed by the venue, how beautiful it was, how well things went. Congratulations to you as well for such a wonderful Olympics. Oh, the Norwegians, everyone is just great. I mean, the atmosphere, the excitement, the admiration, it's just wonderful. If it was just a little bit warmer, it would be even better. Ja, Lask altså er denne amerikaneren. Og han kjører glimrende på mellomstrekket og har en ledelse på Kjetil André på nesten 0,3 sekund. Så blir han dratt ganske langt ut i bøygen der. Riktignok er det et dosert terreng. Kan det være noen fordel? Det eneste som kan bety noe, det er at du står på flatere ski. Og Tommy Moe er i målhengen. Han også kjemper altså med tiden til Kjetil André Aamodt. 1.40 er passert. 1.43 går siste oppe på. 1.44, 1.45, 75. Han er foran med 0,04 sekund. Tommy Moe fra USA. Jeg følte at jeg gjorde det ofte mot det beste jeg kunne, så jeg er fornøyd uansett. Så en gang så vinner man 400, og en gang så taper man. Men en sølvmedalje, jeg ser ikke det som noen nedlag i dag. Også det her skjegget ditt, er det OL-skjegget nå? Det var vel de 400-delene her, kanskje. Igjen, Kjell. Nå er det bare å ta de siste kreftene, og det gjør han mest. Han får betalt også for den jobben han legger ned her.
Kjell Storli svikter aldri. Han kom som en komet I Europamesterskapet her I Vikingskipet. Nå gjør han en solid 5000 meter. Han kommer til å sette olympisk rekord. Slår Thomas Gustafssons rekord fra 88. 6.42. 68 på Kjell Storli. To the home of the troll and the snow. Lead your dream by the hand to wonderland. Go for the future you know you can win. Go for the goal that you carry within. Go where wishes come true. I'll go. Jeg synes faktisk han ser nesten enda piggere ut nå enn da han satte verdensrekorden. Nå får vi se, han kjører også denne innersvingen helt glimrende, Johan. Ja, da måtte han opp I 32-2 på den neste siste runden. Jeg synes han har like stor fart. Jeg tror han klarer mer enn det. Dette utrolig godt, Johan. Ja da, 6-0-2-9. 31-7 I runde til han tar et halvt sekund og ligger bare tiendel nesten. Han har hatt det 32-7 på siste runden. Ja, dette klarer Johan Kaas. Han kommer igjen til å sette verdensrekord. Han kommer til å ta gull. Ingen kan klare å gjøre dette etter han. Han har en kapasitet som ingen andre. Han kommer til å ta sin andre olympiske gullmedalje. Det første tok han på 1500 meter I Albertville. Blir det rekord? Ja, det ble det. 6.34.96. Den utrolige Johan Kaas. Har slått til igjen. Han bare fantastisk. We're going marching home again. Hurrah, hurrah. We'll give him a hearty welcome. Hurrah, hurrah. The men and the boys will shout the day they resolve. And not let me all be there when you want to come marching home. You and I hardly knew. You are gone marching home again, hurrah, hurrah. We'll give him a hearty welcome, hurrah, hurrah. The men will share the boys will shout, the ladies they will hold, and after we all be there when you are gone marching home. Thank you.
Sekunder for slåtiden til Bjørn Dæhlie. Han virker helt uberørt. Og Thomas Alsgaard tar ledelsen på 7,1. Og midten 29 blank. Og det junior. Kan ikke være tvil om at Dæhlie har noe å svare med her. Har 1,35 du sa foran Hartonen sist. Ja, han øker fryktelig til Jukka Hartonen, og han virker pigg. Og her vi på løypas høyeste punkt på Sjøsetra. Bjørn Dæhlie passerer på 56,24. 2,32 foran Hartonen. Og nå råkjører han noe voldsomt. Og så kommer tiden til Thomas. Ja, du vet, det helt utrolig, det helt utrolig. Det helt utrolig. Se på dette, han ser som på søndagstur, han ender på en mandag. Suveren ledelse vil han få her. Det helt utrolig. Det går da ikke an å gå søndagsturer på mandag. Se på denne tiden. Thomas Alsgaard passerer 22 kilometer. 55,50, han 34,5 sekunder foran Bjørn Dæhlie. Og de to norske, Thomas Alsgaard og Bjørn Dæhlie, har gått dobbelt så fort som de andre fra 15 opp til 22 kilometer. Det mange distanser igjen, Bjørn, og her går du inn da, til medalje. Det I hvert fall helt sikkert, men hvilken valør den blir I. Blir I sølv, som vi kanskje tror, og som alt ligger an til, eller blir I gull. Ok, Bjørn Dæhlie på vei mot mål på 1 time, 13 minutter og 13,6 sekunder og rett på magen. Thomas Alsgaard. Ja, Mika Møllenets tid ser vi først der, men bak der kommer Thomas Alsgaard, som vi glemmer I mulig øyeblikket. Thomas Alsgaard representerer Eidsvoll, bor I Enebakk, og her går han inn og blir olympisk mester, Thomas Alsgaard. Her oppe på toppen der, og går I mål der, og fortsetter å være på toppen på 1,12, 26,4. 47,2 sekunder foran Bjørn Dæhlie, som førstemann til å gratulere. Ja, det var helt ubegriplig. Jeg skjønner ikke helt selv hvordan det kunne gå så fort. Det ikke normalt for meg. Det ikke normalt? Nei, sånn som det har vært tidligere I år, så det helt utrolig. Jeg skjønte ikke så mye av det selv når jeg gikk. Tro å aldri kalle deg junior mer. Brakes on the bus, brakes on the car, brakes the
Når du farer nedover disse kulene, det ser jo ganske sånn vondt ut. Det må da være en enorm belastning på knærne og på bena. Jeg tror kanskje du hadde fått litt vondt i knærne hvis du skulle vært med opp og kjøre til i morgen. Nå er det sekunder. Ja. Nå er det like før. Hva er hvilepulsen på nå? Den er høy. Vi krysser fingrene for Stine Lise Hallestad. Der i gang, ja. Bra åpning. Kjempebra, Stine. Ja! Ja, det er riktig! Ja, Stine, kom igjen nå! Ja, hurtig og fint! Ja, kom igjen nå! Full fart nå! Ja, Stine, kom igjen nå! Kom igjen nå! Ja, kom igjen! Kom igjen, kom igjen! Ja! Ja! Ja, Stine, ja! Gull. Hoble. Gratulerer. Det er sant. Det er i hvert fall sølv. Så får vi se. Denne jenta, Liz McIntyre, var best i kvalifiseringen. Men normalt skal hun ikke kunne klare å straffe Stine Lise Hattestad. Nei, men nå er ikke dette normalt heller. Nei, her føles ingenting normalt. Det skal være sikkert. Men hun er i gang. Nei, ikke bra det første hoppet. Nei, det holder ikke. Det er for dårlig. Skal vi se med en gang. Nei, det blir for dårlig. Nei da, det er vinner! Det er gull! Er det gull? Er du sikker? Det er gull! Det er gull! Ja! Vi må vente, det er dommerne som avgjør! Han hadde et par-tre utstøtter, så... Ja! Kjempe! Å, fint! Det var deilig! Vi vet du kan. Kom igjen, Hilde Lid. Ja, det er nydelig. Hilde Lid sto som en påle. Gjett om hun er glad. Stemningen stiger selv om Hilde ikke er på medaljeplass etter første omgang. Alle gir sitt for å bakke opp Hilde. Nå gjelder det å ha nerven under kontroll. Heia Voss! Heia Hilde! Nå gir du alt! Ja, det er bra, det er bra! Fullfør! Ja! Så holdt hun seg på beinet sannelig! Hilde Synnøve Lid, du kan ha skaffet Norge en ny medalje! Jeg er helt nummeren, altså. Jeg vet ikke. Jeg er helt målløs. Det er jo helt fantastisk. Vi stiller med to jenter. En jente i kulkjøring og en i hopping. Og får to medaljer. Vi synes vi er veldig gode. Hei. Hei, du. Hvorfor får jeg tak i han der hopperen, han Bredesen? En liten fyr drar litt på det ene beinet. Vet du hvor han er? Nå går han ganske bra, så han står her. Er det du som er Espen Bredesen? Stemmer det. Nei, du er ikke Espen Bredesen. Ja vel, jeg kan gå min vei igjen, ja. Det er greit det. Hva føler du nå? Jeg føler litt press og litt spenning i kroppen, så jeg gleder meg skikkelig. Hva føler du nå, akkurat nå? Nå føler jeg at jeg er litt kald på beina, ellers så er det ganske fint. Hei, huskommi, hei, store slem, hei, 104 meter, rett hjem, det var ikke rart han måtte. Bremse da, for ingen hadde rydda Storgata. Tra-la-la-la-la-la for Bredesen, fra knall-la-la-la fall i Bjartbakken, til spørsmål fra to ekte Oppsal-kvinns. Er det noen her som selger Espen Pins? Fra Tyskland, Oppsal-kvinns.
lite vind, nå blåser det mer, og Weisslag kommer. Og det et meget langt hopp av Weisslag. Og dette blir like spennende som vi hadde ventet på forhånd, og like jevnt. Ja, fremragende hopp av Weisslag. Kanskje det bitte litt lenger, 128,5 meter, 129,5 på Weisslag. Og tar ledelsen med 134,1 poeng. Kom igjen nå. Lars Grini leder på sletta. Og så Espen Bredesen. Og det skal bli så langt, dere! Ja! Det glimrende hopp! Det det lengste han setter ikke ned slag! Det rundt 135 meter! Og se her! Tre gamle store åpne! Og Bergman gleder seg! Oi, oi, oi! Han står imot alt, Espen! Espen Bredesen rundt 135! La oss få lengden! La oss få lengden! Og fem meter altså 9 poeng! Her 134 han leder med over 10 poeng! 135 og han leder på Bredesen! Jeg ser på vindmåleren igjen, den driver og dreier inn i bakken nå da. I det Weisslag står klar, og så den lille røde vimpelen driver og løfter så vidt på seg. Vi snakker mye om vinden, men det betyr veldig mye her, det har dere forstått. Goldberger altså, 255 poeng, 121,5 meter. Og så kommer Weisslag. Vinneren i 84, og får en veldig fin høyde, og driver langt ned, og tar ledelsen! Ja da! Og det et fantastisk hopp av Weisslag! Er det så godt at det blir gull? 133 det! Ja, og 274,5 poeng! Og nå må altså Espen Bredesen hoppe opp imot. Han må hoppe opp imot uten 130 meter for å bli olympisk mester. Og det totalt dødt i bakken. Det totalt dødt i bakken. Siste mann på toppen av lia sitter på bommen og spenter på seg skia. Ser på Trond Gjøran, klar til start. Det lyser grønt og alt er klart. Men la oss håpe at det noe bevegelse. Det virker som det nærmest bakvind, men her kommer Espen. Jeg redd for den vinden. Espen går på, Espen går på, Espen går på! Og lander på 125 rundt. Rundt 125 meter. Spørs det da om det holder. Det spørs om det holder for Espen. Det spørs om Jens Weisslag har vunnet igjen. Han var ikke heldig med forholdene, Espen her. Han fikk nærmest bakvind her, Espen. Det noe av gamet. 122 meter på Espen Bredesen. Oi, oi. Oi! Annen plass, 266,5 poeng! Han slått med 8 poeng av Weisslag. Weisslag slått han med 18 poeng i annen omgang. Og Jens Weisslag har greid det mesterstykket at han har kommet tilbake og blitt olympisk mester igjen 10 år etter at han vant i Sarajevo. Espen Bredesen har vi også her. Dankeser, her har vi også Espen Bredesen. Det ble sagt du hadde bakvind i andre omgang, stemmer det? Akkurat det har ikke akkurat jeg kontroll på da. Nei. Men du hadde ikke akkurat noe sånn overvetteste oppdrift heller? Nei, jeg har ikke kontroll på det heller da. Nei. Sånn er det. Er du forferdelig skuffa nå? Nei, jeg synes jeg jeg er dritfornøyd egentlig ass. Det så bra ut i det første, men nei, det tøft i toppen og blir det 1-2. Det litt forskjellig, så nei, jeg fornøyd ass. Og der sto Roger som han skulle. Flott start på Roger. Han har hatt problemer med John Mann Kim tidligere. Han raskt nå på de første 100. Han har en liten ledelse, Roger. 9-8. Ja, det bra det. Nå må kortet ned på armene på. Takk, Roger. Det går bra indresving her. Han har den avstanden til John Mann Kim som han skal ha. Og vanligvis får Roger Strøm gnistrende yttersvinger. Ingen problemer ved inngangen. Han har ledelsen på John Mann Kim. Og den faller Roger. Å nei, å nei. Det John Mann Kim som en liten tanke foran. 16-7. Det to tiendeler svakere enn Klesjenia, men bedre enn Klesjenia. Og så faller Grunde. Og så faller han. Thank you.
er ikke rev. Er det det? Ja, det er det da, sannelig. Jeg synes bare den ligner en rev, men tør ikke vente, men det virker da å være det. Ja, det gjør faktisk det, og det har jo vært bjørn oppi her i fjor høst under elgjakta, så gikk det en bjørn som de regner med ligger i hi rett oppi lia her, rett oppi Rustagrenna, Arne Rustastuen. Vår verdensmester på ski på 18 kilometer fra 1930. Han hadde jo barndomshjemmet sitt og gården sin rett opp i lia her, og hans enke Borgil bor her fortsatt. Do you know that Atli is 28 years old, Ray? Yeah, 26, 24, or 28. Dans, for å si det slik, for dette er virkelig dans. Se hvor en løs skal finne på. Han gjør det så rasjonelt, han står så lett, han så dus med dette underlaget. Og dermed har Markus Vassmeier tatt sin andre olympiske gullmedalje her oppe. Hvem skal dere heie på i dag, da? Hans og Anne. Ja, der kommer de av gårde, og fin start på Johan. Jeg synes han er raskere ute nå enn han vanligvis er. Mikael Hatschi får ikke noe særlig av Johan på første langside. Han går en god yttersving. Det er viktig for Johan nå å få til en bra åpning, og det gjør han. Mikael Hatschi blir hengende 5 meter etter. Dette tror jeg kan bli bra. 24-8 hadde Hersmann. 24-8 også på Johan. Det er en bra åpning av Johan. Det er bare 2 tiendedeler etter verdensrekorden, som sagt. Og så kommer han helt opp i ryggen på Mikael Hatschi. Legger seg inn der. Kommer til nesten å passere han ved inngangen til sin innersving. Det er en bra åpning for Johan. Legger Hatschi bak seg. Vi skal sammenligne han nå med Martin Hersmann. 53-2 passerte Hersmann på. Og han får vel ikke så veldig mye mer nå fra Hatschi. 53 blank. Og 28-2 i rundetid, 4 tiendedeler etter verdensrekorden, 2 tiendedeler bedre enn Hersmann. Meget sterkt av Johan, han fikk roa seg ned på den viktige andre runden, og nå får han øse på med kreften her. Dette ser meget bra ut, Johan. Og Mikael Hatschi er kjørt fullstendig av Lasse. Det er Johan som råder banen nå. Kan det bli en tid ned mot verdensrekorden, så tror jeg at de skal få store problemer med Johan Koss, også på 1500 meter. Kan han klare å forsvare gullet fra Albertville? 1-21-9! Og 28-8 på tredje runden. Det er bare 4 tiendedeler etter verdensrekorden. Ja. Meget sterkt dette her, Johan. Nå må du bare posse inn. Ja, Ritsma hadde ikke noen fantastisk sluttrunde da han gikk til verdensrekord her i EM. Men Johan posse gjennom sin siste indre. Dette her kan bli stygg fort. Kommer du ned rundt verdensrekorden, så tror jeg du skal bli vanskelig å slå, Johan. Det blir det! 51-29! Ny verdensrekord av Johan Koss. 29-3 på siste runden. Formen er på topp. 51-29. Det er det raskeste noen har gjort på 1500 meter. Utrolig av Johan. Se hvordan han jobber. For en siste runde han har. Kikker opp på tavla. Er fornøyd. Rekker harmen i været. Han har satt verdensrekord på 1500 meter. Den andre verdensrekorden han setter i disse olympiske lekene. Fantastisk er denne gutten. Thank you.
der de kommer. Han har vært ute i 13.32. Kom igjen da, ja, se på den tiden der. Jo, dette var før altså Müller brakk staven. Vil ta ledelse her på 5 kilometer. Han går kolossalt godt, Bjørn Dæhlie. Se hvordan det sitter i bakken her. Og dette ser ut til å være et helt toppløp. 13.47, 18 sekunder foran Mika Myllylä. Dette ser ut til å være et gulløp, det. Ja, det ser meget godt ut, Harald. Jeg har, men det var veldig synd. Der ligger staven til Myllylä, og Bjørn fyker forbi og blir sekundert etter alle kunstens regler. Men du må være inne i det, Harald. Det ser meget bra ut så langt. 13.47, ja, se på den tiden, dere. Han har ikke meldt seg, absolutt ikke Smyre. Her blir en sekundstrid. Han går inn bak Bjørn Dæhlie, men så vidt det er. På 13.48, bare 1,7 bak. Han har ledet på 1,7 da. På 4.31, han ledet på 5 kilometer. Og Müller gikk i mål, har fått ut av på annen plass etter Sture Sivertsen. Men her kommer Bjørn Dæhlie bakerst her. Og 24.12 og 13 vil klart ta en klar ledelse. Bjørn Dæhlie går inn, men holder det til olympisk gullmedalje? Det spørsmålet. 24.20, hør på den jublen dere. Og et fantastisk løp mot Sture Sivertsen. Et fantastisk løp. Ja, Vladimir Smirnov. Nei, jeg synes jeg selv gikk for dårlig på slutten, så han ser spygg ut. Ja, ja. 1.15 nå. Nei, jeg tror han tar meg. Ja, jeg tør ikke engang å tenke på det. Jeg synes det er det verste jeg har hørt på. Ja, da blir det sølvmedalje på spillet nå. Han har 12 sekunder der. Han har 11, 10, 9, 8. 7. Ja da, det går bra på Smyre. Inn til sølvmedalje på denne 10 kilometeren. Hvilket res. Hvilket fantastisk oppgjør mellom Bjørn Dæhlie og Smirnov. Og nok en gang var det Dæhlie som trakk det lengste strået. Og han som syntes han hadde sluttet svagt. Han har gått desidert raskest av alle, denne mannen. Se på Bjørn og glad der. Ja. Og nå tar han. Dette satt hardt inne. Du er så søt. Som en stor karamell. Vi vil aldri miste deg, men ha deg for oss selv. Når vi alene, vi ikke sene om å tenke en på deg, vår søsterbass, tussebassen. Jor, jor, jor. Det har også Smirnov. Spørsmål hvem som tåler det best. Hva syns du om Smirnov, Pål Gunnar? Og vi ser at klokka går ned i høyre der, der ser du selv. Ja, det er Smirnov. Det er jo i stigningen Smirnov har sin forse, og Bjørn har sin forse kanskje litt lettere terreng, så 19 nå, 19 og et halvt. Og hør på jubelen! Hør på det bruset! Bjørn Dæhlie etter 5 kilometer i teten har økt altså med en 8, eller det kan bli mer sekunder til Smirnov. Det var 26,6 jeg sa på vallen. Han har ikke tapt noe mer, det blir omtrent det samme nå. Der er 26,1. Ja, han er noe nærmere. Ja, han er det. Han var 18 sekunder ut fra start altså, men har tatt inn litt nå fra runding. Nå er han 21 bak. Oi! Så faller Smirnov, eller han fikk et feil kjær. Bjørn Dæhlie vil gå inn og bli olympisk mester på 15 kilometer jaktstart på Birkebeiner skistadion. Og som vi sa om Fred Børre, han kan nesten håndhilse på alle publikum innen Smirnov kommer. Kom igjen da, sier hei ordentlig. Kom igjen, og så går han baklengs. Nei, det er forlengs. En 360 graders piruett.
Og det til 20 stil. Og så han over den andre streken også, og kan slappe av. Og så kommer Smirin, og vil bli nummer to og ta en ny sølvmedalje. Vladimir Smirnov, også han utrolig populær. Han gjør alltid sitt beste, den mannen, og han en svært god sølvvinner bestandig, som vi kan se. 11,2 sekunder tappte han til Bjørn. Ja, det har vi en glede å intervjue. En historisk person, Bjørn Dæhlie. Det var et fantastisk løp. Og det meg en glede å kunne stå her og snakke med Paul Gunnar Mikkelsplaster. Nei, ja. Øpnet du hardt for å prøve å få en luke etter meg i gang? Ja, jeg gjorde det. Det var nok i overkant også, så jeg må si at i dag sleit jeg mer enn det kanskje så ut som. Jeg hadde veldig fin hjelp med sekunderingen ute, altså. Men jeg hørte jo ingenting, så det var fint å stå med plakater som de hadde skrevet tida på. Så det var originalt og fungerte veldig bra. Ja, men jeg skjønte da at du var sliten. Jeg trodde du hadde rabis oppover det, men det var vel det at du var sliten. Jeg vet det mange som venter på deg, Bjørn, men jeg skylder deg en ting. Ja vel. Du ga meg noe etter seieren på 10 km, husker du det? Se nå her. Nei, det var godt. Oi. Bravo! Norge! Heia Norge! Heia Norge! Ja, dette meget imponerende. Heia Norge! Heia Norge! Heia Norge! Ja, jeg synes han heia på nynorsk, Svein Hansen. Ja, dette resultatet av et intensivt norsk kurs. Og slår meg i øret her, ikke nok, men jeg har lært dem nå å si heia Norge mot løftet om at vi skal la dem få masse medaljer i Nagano om 4 år. Det praktfullt. Ja, fin vind inn i bakken. Og så får han frittstillingen. Og går over 90 meter og vil vinne dette opprennet. Han vil vinne dette opprennet, det tror jeg ganske sikkert. Og har et fantastisk utgangspunkt i morgen. Kolbu, ja, nå kan du ta deg pannebåndet. Og dronningen også fornøyd. Og Fred Børre, 92 meter! 92 meter på Lundberg. Og stilkarakterer, jeg ser 20-tallet igjen hos en dommer. 247 poeng! Han er for eksempel 50 sekunder foran Kono. Han er 1,46 foran Åge Vara. Han er 23 sekunder foran Markvart. Han er 43 sekunder foran Bjarte Engenvik. Det er fantastisk. Se her. Det er 1 kilometer igjen, dere. Han har tatt flagg i hånda allerede, han. Hadde det vært i gamle dager, riktig gamle dager, så han hadde laurbærkrans rundt pannen. Dette er nesten som å hoppe med fakkel. Ja, det er det. Fred Børre Lundberg inn til olympisk gullmedalje i kombinert. Det var 10 år siden Tom Sandberg vant det i Sarajevo. Og her Fred Børre Lundberg på hjemmebane. Går inn. Nei, da går den riktig veien, det er greit det. Flott. Og så skal vi gjøre oss klar til kampen om sølvmedaljen. Bjarte Engenvik på annen plass altså, 1,28,7 og like bak der Kono. Bjarte Engen må komme seg ut på siden, men det virker vel ikke som han skal kunne klare det. Han greier det ikke. Kono blir nummer to og tar sølle. Og Bjarte Engenvik er så fornøyd med bronsemedaljen og går rett bort til Fred Børre og omfavner han. Publikum ropte seieren vår på siste runden, og det var bare å flyte inn. Fred Børre, går han å oppnå noe høyere som idrettsmann enn å bli olympisk mester på hjemmebane i paradegrenen? Nei. Ja, det var helt rått å gå i dag. Det var rått, ja. Ja. Altså det at han Fred vant, ja. Det er kjempeartig for oss som driver med kombinert. Det er helt topp. Ja. Topp dag. Velkommen til Vindu mot Lillehammer. Og ta imot den olympiske mester i bløtkakebaking. Yeah.
tror det har en moral å gjøre. Når de overgår seg selv, så henter de opp noe som de kanskje ikke var klar over at de var i besidelse av. Og det er ikke styrke. Jeg har ikke noe annet navn på det enn at det er moralen som dominerer det hele. Altså. Og de er jo barrikadestormere, og det får du bare være glad til at de er. Hvis det nå skulle bli en annen enorm mann som vinner denne 10 kilometer, hvem skulle ønske det bli? Smirnov. Han fortjener det. Han skulle bodde her, han ikke i Sverige. Vært et TND, skjønner du, og vært en helt annen mann. Får bare ikke bli noen svenske, så blir det veldig lykkert. Det er jo lov til å si det, er ikke det? Klockan är 6 på morgonen. Det är 17 grader kallt i ett litet industriområde på en bakgata utanför Lillehammer. Här hittar vi vår största OS-trupp. De äter frukost. Laget har ett riktigt skitjobb framför sig. Alla behöver dem. När nöden kräver. Hur många använder de toaletterna? Det är ungefär 100 000 varje dag i 16 dagar, alltså drygt 1,5 miljoner. Hur många har ni ställt ut då? Vi har ställt ut Bajamajor, 12 torrtoaletter, ungefär 650 och 400 toaletter av annan typ. Svenska Sellbergs har fått totalentreprenaden på DAS under hela Lillehammer OS. Vid hoppbacken där invigningen var finns kungstoan byggd för fint folk. Bland annat president fru Clinton var här på invigningen och prinsessan Ann var här igår och idag kommer drottning Sonja. Det verkliga toppjobbet det har Torbjörn, 952 meter över havet. Hör, det här måste vara ett av de dass som ligger högst i Norden. Ja, som jag vet så ligger det högsta vi har skjutit i alla fall här. Och det används ju av alla stora åkarna som Mark Girardelli och Pernilla Wiberg och de är. Det är ju precis före starten de använder, så de är lite nervösa här. Och... De flesta tunnor åker pistmaskin ner från störtloppsstarten. Men Torbjörn får också frakta en del på skidor. Pernilla är i gång, leder alltså, och Fredrik Schneider med 61 hundradels sekund. Och inne på i första omgången så ska det inte vara någon drawback för Pernilla Wiberg att köra på sån snö som vi har i Hafjell. Det är det de är mest vant till från jämliga trakter i Sverige. Och hela Sverige håller tummarna för Pernilla Wiberg. 2:36.75. Ja, gott igång. Det är gott igång, men hon har tappat nästan 2 tiondelar till Fredrik Schneider som hade en kämpeavslutning. Ja, här var det is på full gas hela vägen. Jag syns det var lite grann treg i den långsvingen. Det hänger en tynn tråd här nu. Skall det bli Sveriges första guld för Pernilla Wiberg från Norrköping?
3 minutter passeres. 3-0, 5-29 er tiden til trener Schneider. 3-0, 5-16, det holdt! Det holdt 1300 sekund på Pernilla Wiberg. Og slipp jubelen løs, Pernilla! Slipp jubelen løs, Sverige! Den første gullmedaljen omsider for våre svenske venner. Verdens desidert beste allround-skiløper i år har slått inn. Grattis! Takk så jättemycket. Det var härligt att ha så mycket norsk publik som hejar för Sverige idag. Det var jättetrevligt. Ja, du är en populär cykelse i Norge. Ja, det tycker jag är jätteroligt. Jag trivs bäst i öppna landskap. Nära havet vill jag bo. Några månader om året så att själen kan få ro. Jag trivs bäst i öppna landskap där vindarna får fart, där lärkorna står högt i skyn och sjunger underbart. Den aller siste finpussen på isen før skøytesportens Formel 1 500 meteren skal i gang. Den Jensen er på plass i vikingskipet. Det er nå 28-åringen fra Wisconsin skal ta det gullet han mistet i OL i Calgary i 1988. Samme året døde søster av kreft. Og publikum er med og heier på Dan Jensen som skal inn i sin ytre. Den bør han klare bra. Vanlig. Og så var han uheldig ved inngangen. Han var nedpå, men han står på bena. Men løpet er ødelagt for Dan Jensen. Det kan likevel bli en bra tid. Men du verden, han var uheldig igjen. Nei, å nei, å nei. I'm shocked a little bit. I don't know what to say. It's just, maybe it wasn't meant to be for me. I'm crying too. It's not fair. And I guess good guys don't finish first. Godt ut også på de to. Dan Jensen har vært litt uheldig med å få første ytre. Inoue er rask i starten, men han klarer ikke komme opp på høyde med Dan Jensen, som åpner fantastisk raskt nå på sine første 200. 16-7. Everybody loves him. He's just a wonderful person. Han har vært uheldig så mange mesterskap, så han fortjener et OL-gull nå. 43-2 på Dan Jensen. Og 26-5 i runde til å to tiende eller bedre. Og så var han uheldig igjen. Han er nok så sliten, så sliten. Jeg tror ikke dette går denne gangen heller, Dan. Du stormer mot din siste ytre, men hadde også feilskjær. Begynner å bli veldig, veldig tappet for krefter nå. 1-12-72. Kan du klare det? 1-10-11-12. Ja! Ja, han gjør det! 43, ny verdensrekord, et kjempeløp av Dan Jensen. I can't believe it. It's all over. You're so happy. The past is all behind us now. Oh God. Daniel Jensen, USA. Skal vi se.
skyter altså for sitt andre OL-gull. Vi vet at 62 Shishikil er bra, og vi vet at bakfra kommer blant annet 67 Natalie Santer. Men skyter du null nå, Bedar, så har du i alle fall en god mulighet. Og det skulle ikke forundre meg om du klappet ned alle. Ja, se hvor flott hun skyter. God fart og... Selv med en runde blir jo dette storfint. Og Paramygina skyter fullt hus. 17-15 har Paramygina. Ja, og det blir to runder på Bedar og fullt hus på Paramygina. Og det er kolossal sekvenstri, og bakfra kommer Shishikil. Men hvilken medalje, eller får du medalje, Miriam Bedar? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ja! Det går! Ja! Fantastisk oppløp av Bedar, som jeg mener slo Paramygin med et sekund eller to på den siste oppløpssiden. I really liked the sport right away and I said I'm going for this sport and always a good motivation. Hvem ville du helst vært? Tonya Harding eller Nancy Kerrigan? Nancy Kerrigan. Hvorfor det? Hvorfor det? Jeg synes hun ganske flink. Det er bare fordi hun penest, det. Nei. Hvem svanen i dyrenes karneval? Bildene og historien om Tonya og Nancy har blendet oss. Hvor ble det av Katarina Witt da alle linser pekte mot en amerikansk ungjente fra Portland? Aldri før har et olympisk kunstløp handlet om to utøvere som kanskje ikke engang får medalje. Hvem snakket om foreldreløse Oksana Bajul fra Ukraina da hele verdenspressen klatret opp på ryggen til hverandre midt i Lillehammer?
Han er 16 år, heter Johnny og er dansk, og kjører stor slalom. Hvorfor er Johnny Danish Dynamite? Han er en frisk fyr. Nei, gikk skikkelig bra. Men det var synd. Den fikk 100%. Du gjorde et bra løp, men så kjørte du ut. Ja, satt seg lite for mye. Men det er jeg fornøyd. Du er tilbake i OL om 4 år. Ja, det tror jeg. Da skal jeg gi noe, men de skal få konkurrence. Lasse Kjus har vunnet et verdenscuprenn i år, har en annen plass, det skrubbes ikke her. Han øker ledelsen til Kjetil André med et tiendel sekund. Så gjelder det bare å sette inn akkurat det du har på slutten her. Ingen sjanse nå, Kjusen, du har det hele i ditt grep. Og Lasse Kjus er i ferd med å gjennomføre det som blir en total norsk dag her i Hafjell. Han er olympisk mester! Med 3 medaljer. 3-17-53. Tar sin første olympiske gullmedalje. Gjentar triumfen fra Morioka i fjor. Og vinner foran Kjetil André Aamodt og Harald Kristian Strand Nilsen. Hater du de andre hopperne, og kanskje spesielt de utlandske hopperne, Espen Bredesen? Hater du dem sterkt, eller hater du dem veldig sterkt, eller hater du noe helt forferdelig sterkt? Nei, de hater jeg ikke. Hender det at du får lyst til å slå konkurrentene dine over beina med en jernstang? Nei, jeg har ikke sånne ønsker, altså jeg må innrømme det. Du hoppet inn der, gjorde du ikke det? Ja, du vet, i Namsos da jeg vokste opp, så var det sånn at hopp på langrenn, det var eneste som var lov. Alpin var forbudt. Fikk komme med et par slalom, så fikk du juling. Ja, en skapalpinist måtte jo være i Namsos. Ville Jens Weisflog igjen tukte de norske hopperne? Eller skulle Espen Bredesen ta revansj? Vi kunne se det i ansiktet hans da han kom i dag morges. Pipekonserten og fingeren som Jens Weisflog viste publikum etter sitt prøvehopp var også et signal.
det var en merkbar innbitt stemning, både blant hoppere og blant publikum foran den siste olympiske hoppkonkurransen i dag. Over 90 meter. Nei. Ut og styrer. Det blir lav. Veldig lav. Og du verden, det var vakre rekord. Over 100 meter. Der. Ja, vi sa jo på vinden. Det blåste enormt. Hva skjer nå? Hadde jo ikke noe problemer med å stå. Ingen problemer. Det over 100 meter på Lasse Ottesen. Og hva gjør juryen nå? 102,5 meter. Han får fra 18 til 17. Og det er vel for trekk i nedslaget, og det er det. Skal vi se da. De fortsetter. De fortsetter. Ja da. Skal vi bare minne om 102,5 meter av Ottesen, 98 meter av Kasai. Det blåser fint inn i bakken. Blåser fint inn i bakken. Nå må han komme før den dreier andre veien. Men han må jo selvfølgelig få tid til å gjøre de vanlige rutine oppgavene der oppe. Hele tiden hva han skal gjøre. Har arbeidsoppgaver, som de kaller det, hopperne. Så kommer Espen. Og fin flyt fra toppen. Og det er fremragende hopp av Espen. Er det rundt 100 meter, Jon? Ja da, det er det. Spørsmålet er om han kan straffe Lasse på stilkarakterene. Han straffer den på stilet. Det er oppimot 20 i stil, tror jeg. Og da tar jeg ikke i for hardt. Og det er 3 ganger 20 på Espen. Og 100,5 meter og ledelse. 140,5 poeng. 3 poeng foran Lasse. Og dette var moro i normalbakken med Espen. 100,5 meter. 3 ganger 20. Det er italieneren, det er finnen, og det er dommeren fra Slovakia som gir 20 på Espen. Se det til Markner-slaget! I dag 4, ikke et sekund. Dette er sona til Jens Weisflog, og det er ikke hyggelig at publikum piper. Vi husker 102,5, og de norske gutta har sagt det er mulig å stå på 105 her. Bra vindforhold nå for Weisflog. Det er igjen meget langt på Weisflog, men er det så langt som nordmennene? Jeg tror ikke det. Jeg tror det skal bli en tøff annenomgang for Weisflog. Fra 88 da Nykken vant alle tre rennene. Han går inn klart bak Toma. Jens Weisflog. Der kommer han. Fint over. Og det er langt, dere. Det er utryttere. Det må da være gull for Norge. Ja. Det må være gull for Norge. Ja, men blir det også sølv? Får vi den lengden da? Der står fiskerne. Lengden på Lasse Ottesen fra Aurskog-Finstadbru. 98. 98. Og ledelse 268. Vi har vunnet gull i hopp. Den første gullmedaljen siden 64. Gratulerer, Arne Scheie. Takk for det. Og Lasse Ottesen har medalje. Er det sølv eller gull? Er det sølv eller gull, Jon? Har ikke opplevd maken. Vi har opplevd hoppuke. Vi har opplevd VM-seier. Vi har opplevd seier i Garmisch og Bischofshofen. Men dette slår alle rekorder. 3 poeng hadde Espen til gode plass etter første, og så kommer Espen. Og det er bra vindforhold, så vidt jeg kan bedømme. Og Espen kommer langt etter blir. Det blir veldig langt. Han står! Han satt ikke nedslaget. Han må da være olympismester. Vi detter nesten ut av boksen her. Dobbelt seier til Norge i Litenbakke. Jeg har ikke opplevd maken. Se trenerne. Får vi lengden?
Får vi lengden? 104 meter! 282 poeng! Vi har opplevd Falun med 125,5 meter! Dobbelt norsk I liten bakke! Og så for liksom å understreke, så setter han bakkerekord! 104 meter! Jeg har ikke opplevd maken! Men han har, ja, for 19, 17, 18! Første dobbeltseier for Norge siden 52 i Oslo. Og da var det jo morsomt at det kom her, kom 42 år senere. Lasse Ottesen hadde ingen tro på. Og så tar han sølvet etter Espen Bredesen. 282 poeng på Espen. 268 på Lasse. En suveren seier. 260,5 på Tove. Tenk deg hvordan Hopp Norge hele Norge under Espen denne triumfen. Har det noe helt godt opp for deg at du er historisk? Nei, egentlig ikke. Jeg føles som jeg har vunnet bare et vanlig, eller vunnet et vanlig World Cup-renn på en måte. Så jeg har ikke helt forstått hvordan det vil bli fremover. Det Jan Simoto, Ladevis Olympic, Citius, Altius, Fortius, hurtigere, høyere, sterkere, faster, higher, stronger, pli vitt, pli år, pli for. Snart er OL slutt, mens andre diskuterer pengesluk, så kan vi ta en prat om etterbruk, ja. Vi prater gjerne med en om etterbruk, så. Der er vi I gang, og Trude meget godt ute, sammen med svenske jenta og sammen med Italia. Men det Trude Dybendal som velger mot spissen her, tror jeg. Ja. Og så første veksling da. Russland Velbe gir til Lasutina. Så skal Trude gi til Ingrid Helene Nybråten. 8 sekunder var Norge bak. Og der får kroppskontakt da. Du var jo salig kjør der hvor opp til 2,5-3 så gikk jo Pirko forbi meg. Men du så hun har jo parkert på slutten da. Det var jævlig kjør der hele veien, egentlig. Ja, nå tror jeg vi har en reell mulighet på sølv. Nå tror jeg... Nå slipper Lassortina. Ja, det knallet. Og det blitt litt mer. Der, det 4,5 sekunder til Lassortina nå. Så kommer Kirbjes Nemi. Og det det samme som skjedde på andetappen I Albertville. Da tok Inger Helene og fiksa opp med Reisas Metanina og veksla først. Det har vært et eventyr, og det et eventyr også I dag, også sportslig. Og Inger Helene fra Skrautvoll sender ut Elin Nilsen fra Bosmo-Yttern. Og de skal vi se, tar en uoffisiell måling akkurat der. 7,4, noter det. 7,4 Sovjet bak. Det uoffisielt. Og nå jeg livende redd for å se hva som skjer med Elin oppover der. Du kan ikke gi deg etter dette her, vet du. Ja, det går aldri individuelt, ser du, så det går bedre på stafett. Så. Og så, der bare spørsmålet, når det Elin slår til, det her? Ja, hun går på inneren! Hun tar på inneren! Så Martin Skanke gjør det I rallycross! En jente fra Nord-Norge nå! Går forbi Sombia, Sarsen Kristian og hele Norge! Og se, hun får en kjempeluke med inneren, jo! En kjempeluke! Ja, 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 det jo over sekunden, det en kjempeluke! Og Elin Nilsen skal sende ut Anita Moen. Og Norge leder stafetten som de gjorde ved forrige veksling. Der siste etappen I gang.
Ja, det er en sensasjon etter tre etapper. Holder dette, tror du? Vi bør ha en skikkelig god sjans på andreplassen. Egorova er jo kjempefavoritt på siste etappen her da. Og Jubal Jegorova, jeg ser fortsatt ikke noe til Italia og til Finland. Og der kommer også Norge inn helt i energistadion. 57-12,5 noterer vi på det russiske laget. Og der Anitas første olympiske medalje. Og her vinker hun. Og er selvfølgelig så blid og glad som man bare kan være når man har overrasket hele Ski-Norge og fått sølv i olympiske leker. Vi følte at dette er noe positivt, om vi virkelig kan bringe oss litt opp på plassen av der vi mener vi hører hjemme. Og det er kjempeherlig stemning i dag, altså. Det var så herlig å gå, og publikum var helt nydelig. Trude Dybedal, Anita Moen. Går bort på ski, vår Herre ga oss denne mulighet til å gli. Så kom ikke og si at det er tilfeldig, at han skapte landet masse deilig sne og is. Ja, bare vi gå fort på ski, vår Herre ga oss denne mulighet til å gli. Så kom ikke å si at det er tilfeldig, at han skapte land med masse deilig sne. Gutta i gang. Ikke noe uheld på noen av lagene i starten. Og Sture han staker og ligger langt fremme. Men vi ser også Finland er godt fremme der. Finland. I hvitt. Finland har satt Mika Myllele, som jo er i meget god form på første etappen. Og Sture er helt i teten, og han er utrolig god til å stake. Trønderen og kald og rolig. Spenningsnivået virker å være under kontroll ut fra start. Sture er i tet der oppe. Finnen prøvde seg, men så kom mannen fra Leirodal og klinte til med kjempekrefter og er foran igjen her. Og så, nei, jeg trodde Finn skulle prøve seg på inneren, men det gjorde han ikke. Det er blitt mange sekunder nå til et solg på de lille bitene på det lette partiet. Det forteller det mest om hvor fort de går foran. Han prøver helt klart, Vegard. Han vil så gjerne, og han... Og Albarello er ikke så veldig langt bak. Og da skjønner vel kanskje Vegard at dette går litt for smått, og gikk opp og dro. Her har vi de tre, og nå er det Albarello som drar. Ja, som kjører, og Vegard, men han har hengt seg bra på, ja, Vegard. Ja da, det, han følger flott. Ikke noe problem. Og så skifter vi start. Oi, sant. Oi, pass der, Vegard, gå på siden og forbi. Og dette er dramatikk. Hva er det nå? Er det en stav de bytter der? Ja, da har de byttet en stav, og så prøver Vegard seg opp på siden av Albarello. Vi vil komme opp i tet igjen, Vegard, og nå synes jeg Vegard virker kvikk og fin igjen. Se på denne stakingen. Og nå blir han mottatt av det 32.000 store publikums uhyre, men uhyre i denne sammenheng, men til positiv mening. Thomas Alsgaard og de andre her nede går og titter opp. Og det er altså Alsgaard, Vanzetta. Og Räsänen som venter. Og la meg si at Vanzetta og Räsänen har vist bra form. Så drama kommer i alle fall til å vare en stund til. Men så se nå. Har gutten bestemt seg. Se nå. Ja, Harald Grønningen. Se nå. Nå skjente gutten, ja. Sånn skal det være. Helt riktig. Oi, sånn, se her nå. Han har et voldsomt tørt omslag. Du har snakket med den i dag, du, Harald. Du visste dette her, du. Ja, har alt under kontroll, sånn, ja. Men vi er ikke i mål ennå. Nei, men rykket gjorde han jo. Her står Sture. Og her står Vegard. Her står Inge. Og de ser på storskjermen. Og de ser at Alsgaard har en liten luke, men at de kommer opp i ryggen igjen bak. Det er veldig flott for publikum å følge med på den store skjermen her inne på stadion. Og det koster vel litt det rykket. Kanskje skulle han bare kjenne litt på det, og så kommer det en bakke til, og så kommer det en nytt. Ja, det er flere trapptrinn oppover det, så han kan komme et rykk til. Men de er ikke gode å
litt resthåse, det to andre eller som kommer bak. Nei, det ikke det, og det lettere å henge I friteknikk, men han har en utrolig fartsressurs når han I topporden, Thomas, og inntil det motsatte bevis, så tror vi at han I alle fall ikke kommer bak til sin tilveksling. Her kjøres det da voldsomt I tet her. Bjørn Dæhlie vil teste de andre, alt fra børjan av. Han holder I alle fall bra fart, det kan vi tydelig se, men han sparer nok litt. Han vet at det langt igjen, så, men han forsøker å mørne de litt, har det virket sånn. Stiger, kliver godt ut. Da kjøres det voldsomt igjen. Siste forsøk. Voldsomt. 80 kilometer. Det tøff, Bjørn, du dristig nå. Nå står Bjørn siste forsøk. Han gjør det, ja. Han satser nå. Kom igjen, Bjørn Dæhlie, da. Hvis du... Nei, ja, han gjør det. Han klarer ikke å komme ifra, vet du. Nei, dette går imot kort oppgjør. Kan det bety litt om den som kommer først rundt siste svingen? Det også noen få meter ja. Kortere. Ja, det klart å få innersvingen I inngangen der. Det teller litt. Grann. Det vet han. Det klart. Så det en fordel å være først inn på stadion, ja. Oi, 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 nå begynner taktikeriet her. Se på de to. Oi, oi. Det rene forfølgelsesrittet, dette her. Ja, ja. Visker som han bryter nå. Det blir Finland som begynner dette her. Finland kommer til å vinne. Men nå det siste oppløpsside. Nå skal vi spøttes. Og kom igjen nå, Bjørn. Nå må du finne deg spor og gå ut til siden. Kom igjen, Bjørn. Sett inn spurten nå, Bjørn. Han rolig og fornuftig forløpig, Bjørn. Han mister ikke hodet. Øker han takten. Se på Bjørn. Han øker takten og går ut til siden. Og Bjørn opp på siden av Favner. Og kom igjen, Bjørn. Men Favner rask han også. Og Bjørn litt på etterskudd. Men så sender han I kjempekreftene. Og Favner foran. Og Favner vinner. Italia vinner. Italia vinner sin første gullmedalje I herrestafett. Og det fantastisk godt gjort av Silvio Favner. Og slår Bjørn Dæhlie fra tet. Og det var helt opplagt at Bjørn Dæhlie aldri kunne klare å komme opp på siden for Favner på siste oppløpet. Han skulle vært først inn I svingen. Vi så det på siste runden der, for Favner hadde et overtak. Fransk. Jeg tror vi skal sydover. Jeg tror vi skal til Spania. Nei, vi skal til Italia. Lang, fin ettersmak, men snerper litt syrlig, men velutviklet. Feminin. Forrige gangen, det tror jeg en god en.
79? Nei, 70. Og langrenn, jeg tror det er Manuela Di Centa. Og tar jeg ikke mye feil, så er hun 2 måneder på vei også. Men Manuela Di Centa går mot mål og vil høyst sannsynlig vinne olympisk gull også på denne distansen. Manuela Di Centa fra Italia. Og da blir hun dette OLs store langrennsjente med 2 gull og 2 sølv. Og Manuela Di Centa åpner hardt, men stor distansen hjem. Selv om Marit Wold går veldig fort akkurat der ute, så kan hun ikke klare å ta Di Centa igjen på, på den siste kilometeren. Nei, det er nok ikke mulig. Det virker ikke som Manuela Di Centa har hatt noe uhell, heldigvis. 1.25,40, og det blir 41,6. 32 sekunder bedre enn Maria-Lisa Kirvesniemi. 1.26,13. Det er kjempegøy for Marit, dette her. Er ikke dette gøy? Ja, det er helt utrolig. Det er skikkelig morsomt. Og så svinger Marit Wold inn. Hun greier ikke Di Centa, men 1.26,13, det greier du. Ja da, hun har gått et kjempeløp fra 27 og ned. Kjempeløp! Ja, hadde hun gått litt fortere, så hadde hun vunnet. Vi ser tiden til Di Centa. Hun har ennå da over 10 sekunder på å slå den. Og heia Marit, og heia på Gunnar Mikkelsplasser. Og heia Kjelsås, og heia alle. Og Manuela Di Centa er engstelig. Marit Wold går inn her på 1.25,57,8. Og det er sølvplass, det. Bare 16 sekunder etter Manuela Di Centa. 5-4, det går, Trude. Du går da inn til fjerdeplass. Ja da! Kiss and cry. Sjelden har det vært grått og glist så mye etter en langrennsøvelse, og gleden vært større både på gull- og sølvplass. Ja, jeg har ventet på dette lenge, og jeg har tenkt på det nå i forkant av OL at det er mulig, men jeg skjønner nå at jeg har egentlig ikke trodd det, altså, for jeg måtte skjerpe meg ut i løypa der og ikke tenke på i det hele tatt at det var sjanse medalje. Jeg bare konsentrerte meg om å gå fort på ski, og jeg begynte ikke å tenke på det før jeg var inne på stadion her, og det er helt utrolig, og det er så gøy at vi kan endelig få vise Aril at Europas mest optimistiske mann fikk endelig rett. Queen av de Lillehammer Olympics. No, I don't feel absolutely the queen, just a good skier. But you are the queen. 2 gold medals, 2 silver medals. And 1 bronze. And 1 bronze. I'm so sorry. Tell us what... you may kiss me. Okay, thank you very much. I feel like to fly today, and I fly until the end of the course, and it was fantastic. Ja, nå skal jeg bare kose meg med at jeg har vært så flink i dag. Gratulerer i hvert fall. Du vet hva hun der gærne Manuela Di Centa gjorde? En klem? Ja. En av de mange som har ytt en skjerv her oppe, det er jo du. Hva var det du het igjen, sa du? Jeg heter Gerhard Heiberg. Akkurat, men hvor kommer du inn i bildet egentlig? Jeg har da fått jobben som president i dette her, så jeg skulle stort sett lede hele greia. Men det, så du har ganske hatt mye å gjøre med dette her? Ja, nå har jeg holdt på i 4,5 år, så nå gleder jeg meg til at det skal være over snart. Men det må jo være et svare styr å passe jobben sin når man har såpass mye å gjøre på fritiden? Ja. Men Nils Heiberg, hvor mye tåler et middels IOC-medlem før han eller hun forlater stedet i sinne? Kan man peke på dem og le hvis de er tjukke, for eksempel? Ja, det tror jeg absolutt. Er du skuffet over at det er såpass mye sport her oppe nå under lekene? America's little sister. Amerikas lille søster blir hun kalt i hjemlandet Bonnie Blair. Hun er hele USAs kjæledegge i dette OL. Det tok enda mer fart da hun vant gull på 500 meter sist lørdag, dagen etter Dan Jansens store gulldag. Congratulations, Bonnie. Thank you very much. Yeah, it was a fantastic race for me and a fantastic Olympics. And the people here in Norway are just great. 46-9.
Og 28-8 i rundetid. Det bare to tiendeler etter verdensrekorden på 1.17,65. Ja, det veldig bra. Nå slipper hun begge armene og prøver å kjempe inn mot mål. Begynner å bli litt kantebevegelse, men dette går veldig fort. Ja, dette et fenomenalt flott løp av Bonnie Blør. Jeg kan ikke se at hun stiv og sliten ennå. Det går nok mot Bonnie Blørs femte olympiske gull. En fantastisk prestasjon gjør hun. Hun vant både guld på 500 og 1000 i Albertville. Og jeg tror ingen i stand til å straffe dette. 1.18,74 og 1.20,22. Jeg tror, Bonnie Blair, at du har tatt to guld også i disse olympiske lekene. Aller beste, altså Ole Kristian, og så skjer akkurat det som ikke skal skje. Olalala. Tragisk. Ja, det så ut til å bli det riktig store Ole Kristian, og så skjer det fatale i målhegg. Ja, det var siste vertikalen. Ja. Helt ulete. Men det er sånn som skjer slik i den idretten? Nei, det skal ikke skje, nei. Jeg leit ned så bra jeg kunne ligge han. Det hadde ikke vært muligheter til å være i toppen. Alberto Tombal, som får voldsom jubel. Han jo kanskje den største profilen innenfor det alpine verdenscup-sirkuset. Og kommer i voldsom fart nedover her slik. Kommer inn og skal ta en klar ledelse. Italienske flaggene vajer, og Alberto Tomba inn på 2.02,17. Det var en annen omgang det av Alberto Tomba. Kjetil klar og i gang med sin finaleomgang. Kjetil André Aamodt, og så går han ut på samme måte. Nei, men hva det som skjer der oppe? Så vanskelig skal det vel ikke være. Oi, oi, oi. Vis hva du god for, Thomas Dangassinger. Jeg unner deg en gullmedalje her. Og Thomas Dangassinger taper nesten ett sekund til Tomba på mellomstrekket der italieneren kjørte grimlene. Dette blir utrolig spennende nedover. Dangassinger har altså aldri vunnet et internasjonalt mesterskap. Sølv i VM 91, bronse i fjor. Skal det bli gull? Skal det bli Østerrikes første gullmedalje i dette mesterskapet? Ja, litt passiv synes jeg nok han Det kommer til å stå om hundredeler. Og Thomas Dangassinger kjemper på Tomba og slår med 15.02,02,02,02,02 på Thomas Dangassinger. Og dermed så vinner han. Og til ny passering. Oi, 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 oi. Hvilken trist sorti. Vi vinker med glade hender. Norge fikk OL-gull.
gammeldags koke, så hopper de opp og ned. Vi slår en god gammeldags koke, hvor alle kan bli med. Og om det rykker I rockefoten, bare heng deg på. En ny dans på moten, vi lar OL floka gå. Det finnes flere olympiske nedturer enn triumfer. Fallhøyden stor. Det var en som kom til Hamar. Hun hadde ikke tatt 5000 siden 1989, men nettopp nå skjedde det. Hun kunne ikke skylde på skøytene eller skjelle ut publikum. Det finnes gode og dårlige tapere. Vladimir Smirnov vår mann. Vladimir Smirnov, Valodja. Skal han greie det I dag, spørsmålet? Ja, det det store spørsmålet. Har vanligvis litt tungt for å stå fem mil, men han har satset veldig mye på den distansen I dag. Og her ut fra start får han med seg alle gode ønsker fra publikum. Smirnov, han kommer og blir tatt imot av folket her inne på stadion. En kjempegod langrennsløper, en kjempesvær langrennsløper kommer her inn, og han har lagt opp, han har ladet opp, og han hadde selv ikke så mye tro på femmila egentlig, men det der må han ha gjort noe med I sin syke, for dette ser da virkelig flott ut I det han kommer inn og blir bejublet av tusener på tusener på tusener på tusener av norske flagg. Og som vi har sagt, Smirre, han har mange tilhengere I Norge. Her kommer Smirnov! Ja da. Han går like fort da. Og se på det der. Det ikke lett å se at, ja, han vel kanskje ikke fullt så hissig I takten. Han nok ikke det da. Men det ser fortsatt ut som han kan klare å dra ut fra spark, og det sitter som et skudd, og det ser vel bra ut. Han har I hvert fall ikke fått noe smell eller noe som sprekker ut her. Det har han ikke gjort, altså. Snarere tvert imot. Ser veldig imponerende ut her, Smirnov, og han leder altså da på Maybach med 3 minutter og 9, og han har gått ifra med 46 sekunder, og han går så fort at det ser vel ut som dette skal ha mulighet til å holde, både Jevne og Mika Myllele,
taper til Smirnov, som så ut som en tornado på toppen. Vegard har vært ute I 1.52,40. Og så venter vi på Vegard, men like mye på Bjørn Dæhlie I starten av 66. 1.51,15 har Bjørn. Og Bjørn Dæhlie må komme om ikke så veldig lenge, om han skal gjøre seg noe forhåpning om han nærmer seg Smirnov. Møller inn på A-plass, 1.53,51, og Erling Jevne 1.54,21. Og her kommer Smirnov. Ned til 47 kilometer. Det må være olympiamesteren. Det kan ikke være tvil om det. 2.00,30. Tre minutter foran Maybeck. Vi kan se det på ham nå at han plaget, men han har lykkes. Og det det som teller. Vladimir Smirnov I mål. Etter 50 kilometer på Lillehammer på 2.07,20,3. Ja! Dette en vinner. Det blir akkurat for sent på å ta sølvmedaljen fra Myllele, men 2.09,11 har Bjørn Dæhlie på tredjeplassen. Ja da, Sture Sivertsen går inn og tar bronsemedaljen. 2.08,49 på tredjeplass. Jag fick min dröm som hade förut. Jag fick guldmedaljen. Jag kände hela tiden från norsk publikum att de hejde på mig hela vägen. Och jag tackar att ni har varit mycket, mycket varma på mig. Och det gick hela tiden jättebra. Se torsken, en feit og fin og norsken, en norsken. Torsken kommer nå. Og der sitter den, og det Thomas Jonsson, som gjør 1-0 for Sverige. Jonsson, Kavia stikker, Kontos for Kavia, og det scoring, og det 1-1. Efter 9.08. Det den bra, og direkte avslutning mot Tommy Salo. Meyer får ny avslutning, og så leder Kanada 2-1. Derek Meyer! Forsberg. Svensson, og det mål! Det 2-2! Høyre igjen, som han gjorde I stad, og forsøker å lure Høs å gjøre det. Det det frekkeste og det mest elegante. Han like frekk nå som han var forrige gang. Så rolig og så elegant, men likevel så frekk. Og Høs grunnlurt. Han svimmel og har mat I fellmannøyene og hele pakka der nå. Skjønner ikke helt hva som skjer. Se på denne her. Så kald det litt. Se på dette her. 19,5 år. Og Kanada altså samme oppstilling som I stad. Vi startet med Nedved og fortsetter med Carvia. Og Carvia står et mål I stad. Svenske publikum piper, det kanadiske jubler! Og Tommy Salo redder! Og Sverige olympisk mester I ishockey for aller første gang I ishockeyens historie. Som Hjalmar Andersen gjorde I 1952 og vinne
også 10.000 meteren. Og det klart at Johan har et kolossalt press på seg. Han vet at han må gjøre et godt løp. Han får altså konkurrentene bak seg også denne gangen, som han gjorde på 5000 meter og som han gjorde på 1500 meter. Begge gangene slo han knockout før de var kommet i gang. Og det klart at et sterkt løp her, så det som ekspertene har vært inne på, det kan bli vanskelig for de øvrige. 35-1 åpner Johan. Det jo en knallåpning, det 9 tiendeler raskere enn han åpnet da han satte verdensrekord. Ok, det betyr vel at vi rett og slett tar fram verdensrekordskjema med en gang. We hear the term used so often, so loosely, superstar. There are so many in the sporting galaxy, and so few heroes. Norway's Johan Olav Koss is a hero, a gifted athlete, a humanitarian, a man that appears worthy of the tribute he's paid. Ago, the Olympic Winter Games were staged in Oslo, here in Norway. Here, Anderson is revered. To everyone inside the Viking ship, his statue on the infield serves as a constant reminder of his legendary accomplishments. Anderson was indeed the king. But that was until Johan Olav Koss came along. If there was to be an abdication, it would come on this day. Jeg har veldig, vært veldig fornøyd med de to jeg har gått til nå. Jeg gleder meg til å gå 10.000 nå. Kommer opp på nytt. 3.49,4 og se den rundetiden. 32 blank. Det 4 sekunder før verdensrekordskjema. Ja, det helt utrolig dette her, Johan, men nå må han ikke presse på for hardt. Det bedre å legge seg opp mot 32-3-4, Johan. Det kan bli for tøft på slutten. Det er vanvittig rundetid han legger vei på her. Ja, jeg håper at han har hodet med seg i hva han foretar seg her ute nå. Det ser så mesterlig ut. Vi kan ikke tildele deg gull ennå, men du verden for et løp du gjør. 4-21-6. Han gjør som Geir sier og går opp litt grann, 32-2, han ligger 4,2 før verdensrekorden. Unbelievable. I kept waiting to see signs that he was getting tired, and I never saw it until maybe one lap to go. He maintained such good technique, he was so strong the whole way, it was unbelievable. Ja, Hans Ryve, hvordan føler du deg nå? Ikke spør så dumt da. Dette her knockout på alle som kommer bak. Han har slått knockout på alle, det jeg helt sikker på. Ingen kan gjøre noe med det Johan gjør nå, hvis han holder inn. Han behøver ikke gå så sterkt som han gjør heller. Men han gjør det! 8.38,5! 32 blank, halvannet sekund bedre enn skjema. Holder inn, sier Ove. Han presser til med rundtiden sin nok en gang ned 32 blank. Han har slått knockout på Gisle Estlands skjema, og det gleder meg! Dette fantastisk av Johan Koss. At han skulle klare, etter det han har prestert, å komme på 10.000 meter med det presset den gutten har opplevd. Og virkelig slå knockout på alle! 9.10.7! Og 32-1 igjen! 1,8 fører skjema. Ja, han har for oss. He's not normal, I think. He's not from this world. He's not? No, no. He's from another planet or something. Nå stormer han inn mot Frank Dietrich. Han har kjørt jevnt som en klokke. Har ikke vært oppe i 32-5 på det jeg kan huske. Men du verd at det går an å gå så fort på skøyter. 11-20-1. Og 32-2 igjen. Han ligger 2,4 før skjema. Nå jeg ned på 13-30. Det helt perfekt at Dietrich ligger foran her og får motivert Johan i siste runden her, for de knalltøffe. Hva er det du har gjort for noe for å få gutta dine i så god form? Nei, jeg vet ikke. Det er vår herre med oss, helt sikkert. Hva synes du om publikum da? Har de vært til en tilfredsstillelse her i hallen? Det har vært kjempestemning. Helt fantastisk å være her.
Det tror jeg du har merket også. Ja, det må jeg jo si meg enig i. Det er moro å gå her på indre bane og oppleve denne stemningen. Det er jo helt utrolig. Hva gjør du, Frank? Går du ut? Hvor skal Johan passere deg, Frank? Gå til side da! Ja, det går bra! Johan først! 11.52-2! Og 32.1 i rundetid. Han ligger 2,8 før skjema. Endelig, passeringen gikk bra. Da er det bare å fosse inn, Johan. Dette her går mestlig. Har aldri sett på maken. Dette er et fantastisk skøytløp som verden aldri har sett. Ingen hadde vel trodd at han skulle forsøke seg på å gå under 13.30. Og Frank Dietrich prøver å henge på. Det vil hjelpe deg litt, men du verden. 12.24-7! Og 32.4 i rundetid. Han ligger nå 13 sekunder før sitt eget verdensrekordskjema. Du har knust alle, Johan. Dette er ingen som har kapasitet til verden å matche. Hold deg på beina nå, så er gullet ditt. Det blir gull på 10.000 meter til Johan Koss. Han kommer til å kopiere Hjalmar Hjallis Andersen fra 1952. Frank Dietrich henger seg på, men det har slått med runde 12.57-6. Der kom 32.9, han ligger 2,4 før et skjema til 13.32-6. Johan Koss, han gjør som Ivar Ballangrud i 1936, som Hjalmar Andersen i 1952. Knut Johannesen i 1960. Han vinner olympisk gull på 10.000 meter for Norge. Han er OL-ambassadør for Olympic Aid i Eritrea. Han ga 225.000 til Olympic Aid. Her går han en ny verdensrekord til vikingskipet. 13.30.55 for et fantastisk gull. Han slo Hjallis med over 3 minutter. Dette blir et historisk øyeblikk. Da, kjære Johan, ønsker jeg deg alt godt for resten av livet. Du vet, jeg har levd nå på mine 3 gullmedaljer fra 52. Jeg håper du kan leve like lenge og like godt på dine 3 gullmedaljer. Gratulerer, Johan. Og da er det trønt! Olympisk mester og gullmedaljevinner, Johan Olav Koss, Norge! Nummer 2 og sølvmedaljevinner, Kjell Storli, Norge! Han tok sølv bak Johan Koss på 5.000 meter! Han tar sølv bak Johan Koss på 10.000 meter også! Han satte personrekord på 5.000 meter! Han setter personrekord på 10.000 meter! Dette er gutten som gir håp dersom noen skulle falle fra! Gratulerer med sølvet! Kjell, hvordan var det å gå her etter folkehavet med alle de røde flaggene? Jeg må si at det er teipet av ørene hele tiden. Det er en ordentlig venn. Du så jo aldri stiv ut. Var det bare å gå og gå? Nei, det var bare faking. Jeg var stiv som søren. Det er rart med det, men det var bare ting jeg hadde bestemt meg for når jeg var liten. Har du bestemt deg for en ting, så må du ikke gi det. Altså, du må gjøre det.
for the future, you know you can win.